Ikke du ødelegge. Håper jeg tar deg jakka, ellers så gjør jeg dem. Kan du være så snill og gjøre som jeg sier, ellers er du pakka en gang fra deg. Det er din lønn, det er meg å betale for. Ikke noe tull. Skal du komme etter ikke hjemme? Ja. Den er til salgs, er den i rente? Ja. Er den til salgs? Kan du stå her og si at den er til salgs? Signert og uten signering av selveste pushwarmer. Tannløs. Hvem er pensjonist? Nå skal jeg hjem på Vilhjemmet. Nå bare gjør du det, sier. Du, pushwarmer, signerer du hvis en så folk kjøper den t-skjorten? Ja, det har jeg vel sagt, men med fare for å gjenta meg og tenke på store vekster på tålmodigheten til disse hyggelige folka her på Flo. Så gjør det sånn, når du ikke holder i kamera. Det er sånn. Er det godt? Oh.
veldig mange neder. Dra han hit. Han som en guttunge, altså, med bølger og sånt. Så han ned i fjøret, altså. I sort. Det var jo på natten. Yes. Så er det jo en sånn kolorette med kolorette, og du maler det på her, og det ser ned. Og Stefan, for at dere går til å komme ut til Flø på en sånn stormfull dag. Utrolig kjekt at så mange kom også. Og jeg beklager at det litt vanskelig å se, men spør meg. Alt dette salgs. En del har vi også flere eksemplarer, så det er viktig at dere spør meg hvis det er noe som er utsolgt. Nå har dere en unik mulighet til å få kjøpt en bussvogn på Flø. Løp og kjøp! Beklager. Nei, jeg er ferdig.